Hei, og velkommen til nettkurs i terminhandel. Jeg heter Stian Andersen og jobber her som sparecoach her i Nordnet. Men med meg i dag så har jeg Lennart Haugland, som blant annet har jobbet på Meglebordet vårt, og nå er ansvarlig for våre Active Trader-kunder. Før jeg slipper han løs, så skal jeg bare ta en veldig kjapp intro om hvem Nordnet er. De fleste som sitter og følger med nå er nå kunder, men tar en kort intro. Nordnet, vi er altså en nordisk bank for sparing og investering. Vi er rundt 400 ansatte i Norden, hvorav rundt 20 av oss sitter her på Oslo-kontoret, som vi sender fra nå. For noen uker siden så passerte vi 500 000 kunder i Norden, og dere kunder har i overkant av 190 milliarder kroner som dere forvalter via Nordnet Kantone. Ja, det var vel egentlig det. Det er selvfølgelig anledning til å stille spørsmål til oss, eller Lennart, underveis. Så setter vi vel av litt tid på slutten av kurset, ikke sant, Lennart? På å svare på det som måtte komme inn. For de som sitter på en PC, så kan dette kontrollpanelet gjemme seg litt oppe i høyre hjørne, så er det bare å dra det fram for å fyre løs med spørsmålene. Yes, da overlater jeg til deg, Lennart. Takk skal du ha. Først en kjapp titt på agendaen her. Først har jeg funnet noen historiske fun facts om terminer på Wikipedia. Vi skal gå gjennom de ulike begrepene. Når skal du handle terminer? Og så skal vi ta for oss forskjell på aksjeterminer og indeksterminer. Disse skilles i hovedsak med kontantavregning, så vi skal se litt nærmere på hva det er. Og til slutt så skal vi ta en kjapp titt på hvordan man beregner seg frem til teoretisk pris for produktet, også kalt fair value. Først litt historie. Det første markedet for terminkontrakter oppstod i Japan på 1730-tallet for å sikre samuraier som ble betalt i ris en stabil omdannelse til kontanter. En termin er jo en kontraktinngåelse hvor man blir enige om en leveranse og en betaling av en underliggende vare frem i tid. Gjennom dette terminmarkedet som oppstod da, så kunne samuraiene sikre seg at de fikk solgt risen før den ble uspiselig da. For 20 år siden så var denne type produkter stort sett forbeholdt internasjonale selskaper og storbanker. Men interessen har da vokst blant private investorer og trader i takt med det generelle utdanningsnivået. Det gjelder jo ikke bare terminer, men derivater generelt. Så de ulike begrepene. Terminer er jo derivater. Definisjonen på derivat, det er jo et finansiell derivat. Det er jo et verdipapir der prisen er avhengig av prisutviklingen til et annet underliggende verdipapir. Det kan være en aksje, eller en indeks, eller en råvare. Terminer er standardiserte produkter. Vi skiller mellom futures og forwards, der futures er terminer for indeks, og forwards er terminer hvor aksjer er underliggende. Som nevnt tidligere så er det en avtale eller en kontrakt om betaling, levering av underliggende eller kontanter en gang i fremtiden. I motsetning til en opsjon da, hvor du betaler en premie for retten til å kjøpe eller selge noe frem i tid, så forplikter en termin begge parter. Altså, du har ikke noen valg ved forfall, du må levere underliggende vare eller betale i henhold til inngått kontrakter. Disse på lik linje med opsjoner forfaller den tredje torsdagen hver måned. De kan brukes til spekulering, altså bets i markedet. De kan brukes til sikring av portefølje. Og de er jo giret, disse produktene da. Altså du tar jo en større eksponering ved å binde mindre kapital, eller mindre egenkapital, eller du får muligheten til å ta større bets med mindre kapitaler, og alle slike produkter er jo risikofylt, altså faren for å tape pengene er stor, og hvis du først begynner å tape, så taper du raskere enn hvis du har kjøpt underliggende verdipapir. Tilsvarende hvis det stiger da, så vil det stige raskere. Nå skal du handle terminer. Det er ganske enkelt. Det er akkurat som for aksjer. Du kjøper når du tror på oppgang. Her ser vi da en future for OBEX-indeksen. Verdien på futuren på venstre side her øker i takt med utviklingen til OBEX-indeksen. Og vi skal selge når vi tror på nedgang. Så da ser vi at verdien på termin reduseres dersom underliggende øker, og verdien på termin øker dersom verdien på underliggende reduseres. Jeg tenkte vi kunne begynne å se på aksjeterminen, eller forwarden. Der har vi da NAS6Q. Den betegnes på samme måte som opsjoner. Som en opsjon, det vil si at NAS forteller oss at Norwegian Air Shuttle er underliggende aksjer. 6 forteller oss at 2016 er utløpsår. Q forteller oss at mai er utløpsmåned, og vi vet jo at det er den 3. torsdagen hver måned, så det vil si at det er den 3. torsdagen i mai. Og det er da en forpliktelse til å kjøpe NAS til dagens kurs i mai. Og så learn by doing, så jeg tenkte vi skulle gå inn og kjøpe en termin. Så går vi til Nordnet, så går vi til aksjer, og så ligger faktisk terminene under opsjoner. Det er egentlig ganske logisk når man blir litt kjent med disse produktene. Da. Man oppnår jo egentlig akkurat det samme ved å handle i disse som ved opsjoner. Da. Vi tar 3. torsdagen i mai, 19.5. som sluttdato, og da ser vi at skal vi se, der står vi tar først Norwegian, altså NAS som underliggende, deretter den 3. torsdagen i mai, og da ser vi at forwarden dukker opp her da, så vi trykker kjøp på den. Det som er med terminer da, det gjelder både futures og forwards, altså aksjeterminer og indeksterminer, det at de opererer med multiplikator på 100. Det vil si er at hver termin, altså hver NAS 6Q du kjøper, gir det rett til 100 underliggende Norwegian-aksjer. Og den minste posisjonen du kan ta, det er jo en termin tilsvarende 100 underliggende. Så vi ser at hvis vi skal kjøpe, så er jo det salgsprisen som er interessant her da. Hvis vi skriver inn 1, så ser vi at vi får opp 35.488 kroner. Det dette representerer da, det er jo 1 ganger 100 ganger prisen på underliggende, eller terminen da, som er 354,88. Det som man kan misforstå dette litt da, og så kan man tro at dette er det man må betale for å ta posisjonen, men det stemmer ikke da. Dette tallet her, det representerer eksponeringen du oppnår. Men ved handel i terminer, så betaler man ingen premie, man reserverer kun et sikkerhetskrav på kontoen sin for å få ta posisjonen. På forhånd av dette kurset så har jeg snakket med Meglebordet, så jeg vet at sikkerhetskravet for Norwegian er ca. 20%. Så det du faktisk må binde, eller det du må ha tilgjengelig i kontanter for å ta denne posisjonen, det er da 35.488 ganger 20%, som er 7.097 kroner. Så det vil si at ved å binde 7.097 kroner på kontoen din, cirka da, det varierer det sikkerhetskravet, så oppnår du en eksponering i Norwegian på 35.500. Vi hadde bare trykket kjøp her. Jeg har allerede kjøpt den for å kunne illustrere. Det tar litt tid før kontooversikten oppdaterer seg, så jeg kjøpte den i går da. Og vi ser at den i forhåndskjøpene, vi ser at den ligger seg her, NAS 6Q. Og så er det kommet opp litt sånn forskjellig mikmak her i kontooversikten også da. De viktigste tingene å bite seg merke i, det er terminsaldoen. terminsaldoen representerer forpliktelsen din. Så ikke heng dere så veldig opp i taler da, det skal jeg heller ta et enkelt eksempel på her. Men la oss si at du kjøper en kontrakt, eller en forward for Norwegian, så er det gangen med 100, for da er det 100 underliggende, og så står Norwegian i 350 kroner da. Da er jo eksponeringen din, posisjonen du har startet, 35 000, og som jeg nevnte tidligere, så må du kunne binde et sikkerhetskrav på 20% av dette. Men 35 000 er jo det du må betale når du kommer til mai, dersom du lar denne gå til forfall. Så det vil da låses på kontoen din her, som terminsaldo. Så hvis NASA hadde stått i 350 når vi kjøpte forwarden, så ville terminsaldoen vært minus 35 000. Og det andre man må se på, det er da markedsverdien her. Markedsverdien, den vil oppdatere seg, altså den vil følge utviklingen til terminen da. Så dersom du hadde kjøpt NAS på 350, eller forwarden på 350, så har du bundet 35 000 på kontoen din, som må betales i mai. Dersom NAS hadde steget til 400 da, så vil jo markedsverdien din, du har jo 100 stykker, så det blir 400 og 100, 40 000. Da vil markedsverdien din oppdatere seg til 40 000 kroner, men terminsaldoen ville vært lik på 35 000. Så du kunne tatt markedsverdi minus terminsaldo, og du ville hatt en kontoverdi på 5 000, da, tilsvarende avkastning. Altså her følger du på en måte utviklingen til porteføljen din, da, verdien til porteføljen. Her styres sikkerhetskravet. Så ser vi, akkurat nå står det 10.992 her. Det er da høyere enn sikkerhetskrav for NAS. Det kommer rett og slett av at vi hadde et annet produkt på denne kontoen tidligere som hevet sikkerhetskravet, så det er ikke blitt justert ennå da. Men det relevante sikkerhetskravet her skal være 20% av terminsalvoen da, cirka. Det som man også må legge merke til her da, det er jo det at man kan bli nødt til å sette inn mer penger på konto. Altså, terminsaldoen er jo det maksimale du kan tape, for det er det du har forpliktet deg til å betale i mai. Men du har jo kun et krav om å ha 20% av det tilgjengelig på konto for å ta posisjonen. Men dersom NAS plutselig begynner å falle, da vil det kreves høyere sikkerhet på kontoen din. Og hvis NAS faller nok til at egenkapital på kontoen din ikke utgjør 20% av posisjonen, altså dersom egenkapitalen din, eller dersom terminen faller såpass mye verdi, så etter hvert som faller så oppjusteres sikkerhetskravet, og etter hvert som det oppjusteres, så kan du ende opp med negativ egenkapital, som vil si at du ikke har nok egenkapital til å stille sikkerhet for posisjonen din. Da må du altså sette inn mer penger på konto. Så det er jo risikofylt dette her. Du kan ta en posisjon og begynne med at du må stille et sikkerhetskrav på 7 000, og så kan det gå feil vei, og så må du sette inn mer penger. Nok om det, men ellers så er jo avkastningen ganske enkel her. Det er samme måte som en aksje. Du ser på kursen til aksjen opp imot hva du betalte for rettighetene. Så betalte du 350 for rettigheten, og så har du kjøpt rettigheten til å kjøpe den for 350 i mai, og den steget til 400, så har du tjent 50 kroner per kontrakt. Så minste posisjon er 100, så da ville det blitt 50 ganger 100, som er 5000. Dette er sånn, det virker kanskje litt sånn mye sikkerhetskrav og diverse. All denne informasjonen kan du ringe inn til meglerbordet på telefon 03023 for å få bekreftet. De kan også gi deg enda nærmere forklaring på terminsaldoen og sikkerhetskravene. Skal vi se. Og så skal vi over på indeksterminer. Det bygger på helt samme prinsippene, men dette er da en indeks som underliggende verdipapir. Altså indeksterminen, i dette tilfellet OMXO20 den følger den underliggende OMXO20-indeksen, som er de 20 mest omsatte aksjene på Oslo Børs. betegnes jo også på samme måte som en opsjon. OMXO20 forteller oss at OMXO20G er underliggende. 6 forteller oss at 2016 er utløpsår, og E forteller oss at mai er utløpsmåned. Det er bare å nevne det her da, at for futures så er det A til L for januar til desember, og for forwards så er det M til X for januar til desember. Altså for en indekstermin så er A januar, B februar og så videre da. Og tilsvarende for forwards så er det M til X. Det som skiller disse to hovedsakelig, det er daglig markedsoppgjør i kontanter. Det er ganske unikt for dette produktet her. Ja, det krever så sikkerhet da. Men vi skal se litt nærmere på daglig markedsoppgjør. Det betyr rett og slett at du får penger inn på konto eller ut fra konto hver dag. Så hvis vi ser på denne kontantavregningen her da, vi har forløp, underliggende, og så har vi endring på underliggende indeks, og så har vi kontanter inn ut på konto. Hvis du i dag kjøper OMX-futuren på 500, når han står i 500, vi sier du kjøper en kontrakt, det samme her, så da er det 100 underliggende. Basically vil det si at du kan gange alle verdiene med 100. Så du kjøper her på dag 1, en kontrakt på OMX20G når den står i 500. Dag 2 så stenger OMX-en på 510 kroner, altså opp 10 kroner. Da kan du gange de 10 kroner med 100 kontrakter, og du får 1000 kroner inn på konto. Dagen etterpå så stiger den ytterligere 5 kroner. Da får du 5 ganger 100, 500 kroner til inn på konto. Dag 4 så faller den, 20 kroner. Da trekkes det 2000 fra konto. Dag 5 øker den 15 kroner, du får 1500 inn på konto. Så resultatet her blir jo 10, det er jo endringen i perioden, og det samme blir jo kontanter inn på konto da, 10 ganger 100, som er 1000. Skal vi se om vi finner den her på Nordnet også. Futuresene, eller indeksterminene, finner du også under opsjoner da. Eneste forskjell er at her velger vi en indeks som underliggende, altså OMXO20GI. Den vil ikke komme noe her før man velger den tredje torsdagen i hvilken som helst måned da. De vises etter utløpsdato, så når vi velger, skal vi se, 19.5. som er den tredje torsdagen i mai, så ser vi at den dukker opp her. Vi trykker kjøp. Dette er egentlig akkurat samme greien som for forhånden da. Det er multiplikator på 100, skriver vi inn 1 her. Salgsprisen er jo det man må betale når man kjøper da. Så hvis vi skulle hatt noe, så måtte vi betale 531,9. Man kan legge seg litt i mellomspredden, prøve å få den litt billigere da. Men da ser vi at beløpet her oppdaterer seg til 53.190. Det er altså 1 ganger 100 ganger 531,9. Vi trykker kjøp. Og vi ser at den legger seg i kontooversikten. Og da ser vi på lik linje som for forhånden, så har sikkerhetskravet vårt oppdatert seg. På aksjene, altså forward-terminene, eller aksjeterminene, forwardene, så vil sikkerhetskravet variere veldig. For at risiko knyttet til den enkelte underliggende aksjen, det er jo helt forskjellig fra selskap til selskap. Men for indeksterminene, altså futuresene, der vil sikkerhetskravet ligge mellom 10% og 13%. Det er mindre risiko forbundet med indeksinvesteringer, for de er diversifisert. Altså når du er i en indeks, så er du sikret mot at for eksempel en aksje har veldig store bevegelser. Spesifikke selskapshendelser i en aksje kan føre til veldig store bevegelser. Det vil jo ikke skje for en indeks da. Men nok om det. Du får ingen terminsaldo på indeksen, på indeksterminen, for den oppdateres, så dette her er for den forwarden. Så ingen terminsaldo, kun et sikkerhetskrav da, som skal være på en 10% av posisjonen. Så her har vi kjøpt 100 stykker til 531,9. Så det blir 100 ganger 531,9, som en eksponering på 53.190 ganger 0,1. Så det vil si at ut av dette sikkerhetskravet her, så er cirka 5.319 tilknyttet den OMXO20 futuren vår da. Så skal vi se da, hva som skjer her. Jeg har kjøpt en for et par dager siden, bare for å kunne illustrere hvordan avregningen fungerer. Så jeg sorterer frem, jeg går til transaksjoner og sluttsedler. Her føres jo alt som skjer på kontoen din, altså alle hendelser dukker jo opp her. Og jeg sorterer frem, bare for å gjøre det litt oversiktlig. Skal vi se her. Der har vi OMXO20, har vi den. Og da ser vi at 12.4. kjøpstart, der kjøpte jeg denne futuren. På beløp så får jeg opp eksponeringen på posisjonen min, og så får jeg en annen post etter kjøp future da. Og det beløpet her på minus 81, det er jo kun kurtasjen da. Men det som man skal legge merke til her, det er kursen på kjøpstart. Denne kursen her, den blir brukt som utgangspunkt hver dag for å beregne hvor mye penger som skal trekkes fra kontoen din, eller hvor mye som skal inn. Så ser vi at den dagen jeg kjøpte den på 522,4, så stengte indeksen på 522,43. Altså en differanse på 0,3 da. Det er veldig lite, men bare for å illustrere. Det som skjer da, skal vi se, jeg kjøpte den på 522,4, men når den stengte, så var den verdt 522,43. Ja, det skal være positivt, men i hvert fall en avkastning på 0,03 per underliggende. Jeg har en kontrakt, så det må vi gange med 100. Og vi ser at jeg fikk inn 3 kroner på konto. Nå kjøpte jeg denne rett før stengning i går da, så dette er jo kun for å illustrere, så det har ikke skjedd så mye her da. Men la oss si at vi kjøpte den på 522,4, og så var den gått til 530. Så da er det 530 minus 522,4. Da ville jeg fått inn 7,6, altså under beløp 7,6, som jeg ville kunne ganget med 100 kontrakter da. Så da ville jeg fått inn 760 kroner på konto. Ja, altså det er ganske unikt for det produktet her da. Du får penger inn og ut fra kontoen din hver eneste dag. Det kan være ganske kjekt, det kan være ukjekt også. Og det er samme greien her da, det krever sikkerhet, du kan ende opp med å tape mer, eller du kan ende opp med å måtte sette inn mer penger på konto, dersom underliggende verdipapir faller i verdi. Så poenget med produktene er rett og slett bare å få økt eksponering. Du har mulighet til å ta større bets i markedet med mindre kapitalbinding, altså for denne NAS-terminen så vinner du 20% av posisjonen du har lyst til å ta. For indeksen så vinner du 10% i sikkerhetskrav da, i og med at det er mindre risiko knyttet opp til disse. En annen grei ting med disse produktene er jo det at gjennom forwardsene, aksjeterminene, får du mulighet til å shorte kjapt. Altså, du behøver ikke undersøke om det er aksjer tilgjengelig for short eller noen ting. Du kan bare opprette en kontrakt hvor du satser på nedgang i for eksempel Norwegian da. Så det gir deg stort handlerom, og det gir mulighet for større eksponering enn det du ville hatt hvis du kjøpte Norwegian i seg selv da. Så vi ser jo her på denne her, så har vi bunnet 6.000 kroner og fått en eksponering på 35.000. Så veldig likt opsjoner. Skal vi se. Så tenkte jeg vi kunne se litt på prisingen av produktene. Altså teoretisk pris, også kjent som fair value, beregnes på samme måte for futures og forwards. Prisen fremkommer ved at man justerer verdien på underliggende verdipapir for et rente- og utbytteelement i kontraktens løpetid. Det som egentlig skjer når du oppretter disse her, er jo at du låser av underliggende verdipapir, og så stiller du et sikkerhetskrav til side da. De verdipapirene du låser av, eller posisjonen du låser av, den blir du belastet renter for. Den renten er typisk markedets risikofri rente da. Så det kan være for eksempel 3 måneders Nibor, litt avhengig av leverandør. Vi kan se på et eksempel da. NAS tar min utløp om 2 måneder. Aksjekursen til NAS er 400. Risikofri renten i markedet er 3%, og NAS skal betale ut et utbytte på 7 kroner neste måned. Da blir fair value følgende: 400, vi trekker fra utbyttet. Dette utbyttet skulle jo egentlig diskonteres for det risikofrie renteelementet, så det blir sånn 6,98 eller noe, men det blåser vi. Vi trekker i hvert fall fra utbyttet fra nåværende kurs, så ganger vi det med 1 pluss renten, opphøyd i perioden. Altså 3% er jo risikofri årlig rente, denne løper ut om 2 måneder, så da blir det 3% opphøyd i 2 delt på 1 år. Og vi kan se en fair value for forwarden da, på 394,94. Men fair value er kanskje, altså det kan være et greit utgangspunkt, men disse produktene styres jo også av etterspørsel. Så hvis det generelle sentimentet i markedet sier at NAS skal stige, så vil jo det påvirke prisen. Så det vil gjerne ikke være noen sammenheng mellom fair value og hva du faktisk må betale for å ta posisjonen din. Også litt det jeg nevnte i begynnelsen. Her står det kjøpsopsjoner og salgsopsjoner, så vekk fra det. Altså futuren, indeksterminen, den følger kjøpsopsjonens betegnelser, januar A til desember L. Aksjeterminen, aksjeforward med aksjeterminen, også kalt forward, der er januar M til desember X. Det var det vi hadde i dag, og så vil jeg bare si igjen at hvis du har spørsmål om disse produktene, så ikke vær redd for å ta kontakt med Meglebordet. De kan hjelpe deg å komme i gang hvis dette er noe du har lyst til å prøve. Du må ha visse avtaler på plass for å handle dette da. Bra. Skal vi se, jeg har noen spørsmål her, Lennart. Ja. Her skal vi se. For det er vel noen som, eller vi vet at det er noen som kontakter oss angående OBX Future. Ja. Og du brukte OMX20, eller? Ja. Det som... Forskjellen på de er... Ja, altså OBX-en, det er jo de 25 eller 30 mest omsatte aksjene på Oslo Børs. OMXO20, som jeg brukte her, det er den vi handler futuresene mot da. Som vil si at det er egentlig akkurat det samme som OBX-en, bortsett fra at det er de 20 mest omsatte aksjene, og ikke de 25-30. Du kan ikke ta bets på OBX-en gjennom Nordnet, kun på OMX-en, men det vil være så å si samme utvikling i de to indeksene da. De korrelerte veldig, var det ikke sånn? De korrelerer. Verdiene er 99% forskjellige. Eller noe på et år, var det ikke noe sånn tett? Jo, korrelasjonen er så sterk at det vil ikke være noe differanse på om du tar vettet på OMX-en eller OBX-en. Eneste grunn til at vi har OMX-en er at vi bruker Nasdaq som markedsplass fremfor Oslo Børs da. Hvis vi hadde brukt Oslo Børs som markedsplass for disse derivatene, så hadde vi følt OBX-en, men vi bruker Nasdaq, så da følger vi OMX-en. Yes! Og så er det en til her, hvordan vet jeg eller finner ut sikkerhetskravet i de forskjellige forwardersene? Du kan som et utgangspunkt, så kan du gå inn på, skal vi se her. Så kan du se på belåningsgraden til verdipapiret. Sikkerhetskravet vil som regel være belåningsgrad minus 1, så sånn som for Norwegian, så har den en belåningsgrad på, ja, det var et dårlig eksempel da, hvis vi tar Statoil. Ja, hvis han har belåningsgrad på, la oss si 70% da, så vil sikkerhetskravet skulle ligge rundt 30, men gjerne litt mindre da, men det er vanskelig å finne ut helt nøyaktig, for det at det er børsen som stiller disse sikkerhetskravene, og de forandrer seg. Så hvis du har såpass lite kontanter på konto at du vil bli liggende tett opp til sikkerhetskravet, så kan du alltid ringe Meglebordet for å finne ut nøyaktig hva sikkerhetskravet er. Da kan de simulere en handel og se hva du måtte ha i sikkerhet for å ta posisjoner. Yes, så man ringer Meglebordet, men det står ikke noe sted helt konkret på Nordnet. Det står ikke noe sted helt konkret, og det er jo så sagt fordi at dette er glidende da. Sikkerhetskravet forandrer seg, og det justeres ut fra risikoen til underliggende verdipapir. Yes, Og så et siste angående levering på forwards-kontraktene. Er det noe man må gjøre selv, eller gjør Nordnettet? Vet du hva som er praksis, eller? Praksis er vel egentlig at du må ha dekning til at handel blir gjennomført. Om du ikke har kjøpt den, så vil den nok bli gjennomført i henhold til kontrakten så lenge du har dekning. Ja. Dersom du ikke har dekning, så blir det tvangsholdt før innløsning. Men da vil den bli tvangsholdt rett før innløsning, så det vil ikke ha noe særlig effekt på avkastningen din da. Du vil fortsatt få med deg verdiutviklingen da. Yes. Men det var bra. Man kan også bare sende spørsmål i etterkant hvis man plutselig kommer på noe. Man får et opptak av dette kurset på e-post. Ja. Og så kan man huske på det at man kan alltid ringe meglerbordet vårt på telefon 03023 for mer informasjon, eller om du er nysgjerrig på disse her, eller du har lyst til å komme i gang da. Ja. Det var egentlig det vi hadde. Ja. Jeg vil også minne på de andre kursene og seminarene som vi hele tiden har. Har du noen rykter om at du skal ha noe, eller at vi skal ha noe med Nasdaq etter hvert? Ja, blant annet? I slutten av april, men er det 28. så kommer Nasdaq, som er vår markedsplass for handel av disse her derivatene for eksempel. Så kommer de for å snakke litt om opsjoner og ja, litt om derivater egentlig, og hvem Nasdaq egentlig er da, og hvordan de påvirker dere som sluttkunde. Ja. Så det gleder vi oss til. Yes. Nei, men da kan vi bare runde av, som sagt, finne kurs og seminarer som passer for dere. Og med det så takker vi egentlig bare for oss, og alle som følger med. Ha det bra!